President, la meg først få innlede med å gratulere statsråden med gode resultater av målrettet trafikksikringsarbeid. At vi kom godt under 160 drepte på norske veier i fjor, er et gledelig delmål på veien mot nullvisjonen. Men selvsagt svært tragisk og alvorlig for de mange som fortsatt rammes, og ikke minst for de som sitter igjen som får livene sine snudd opp ned på et øyeblikk. Derfor, president, kan vi ikke hvile i dette arbeidet. Å gi alle nordmenn en trygg vei er en av Høyres hjertesaker. Selv om tallene går den riktige veien, dør fremdeles alt for mange i trafikken, og over 1000 blir hardt skadet. Dette skjer til tross for at målrettede grep kunne gjort norske veier sikrere. De årlige kostnadene forbundet med trafikkulykker er enorme. Det er tragedier for familier, den enkelte og samfunnet som helhet. Ja, i kroner og øre har ulykkene blitt beregnet til om lag 26 milliarder årlig. Så vi kan altså slå fast at investering i bedre veier er også en investering i liv og helse. Høyres visjon for trafikksikkerhet er at innen 10 år så skal ingen dø eller bli alvorlig skadet som følge av dårlige veier. Selv om vi aldri vil kunne forhindre alle ulykker, kan vi bedre sjansene for at ulykkene ikke blir alvorlige for liv og helse. Og for å realisere denne visjonen har Høyre lansert sin egen strategiplan for trafikksikkerhet. Frem til 1970 økte antall trafikkulykker med personskade i takt med trafikkutviklingen. Siden den gang har denne sammenhengen heldigvis endret seg. Og i 1970 ble altså 560 drept i trafikken, mens i 2012 gledelig altså 154. I perioden fra 1970 frem til i dag nærmer vi oss altså kun en fjerdedel av antall drepte, samtidig som trafikkvolumet er tredoblet. Dette, president, er en flott utvikling, og resultatet er et godt og målrettet arbeid fra mange aktører, ikke minst ideelle organisasjoner. Et trafikkuhell kalles nettopp et uhell fordi tilfeldigheten ofte spiller en rolle. Så lenge det er mennesker som sitter bak rattet, vil det alltid være en risiko for ulykke. Og derfor må vi politikere gjøre vårt ytterste for å dempe konsekvensene av menneskelig svikt. Dette kan gjøres ved å redusere sjansen for at feilvurderinger inntreffer, altså førertiltak, og ved at kjøretøyene er skikkelig og riktig utstyrt, som kjøretøytiltak vil være, og redusere sjansen for at feilvurderingene får fatale utfall, som jeg vil kalle for veitiltak. Den nasjonale tiltaksplanen for trafikksikkerhet 2010-2013 er uforpliktende, og den er ikke politisk behandlet. Høyre mener det er behov for en forpliktende overordnet strategi som en ny plattform for tenkning innen trafikksikkerhet. I første omgang vil det være naturlig om dette kom som en viktig del av Nasjonal transportplan om et par måneder. En rapport utarbeidet av Nei til frontkollisjoner på bakgrunn av materialet fra Statens vegvesens dybdeanalyse fra alle ulykkesteder til de 48 drepte i Region Øst i 2011, viser at 8 av 10 som omkom hadde såkalt vanlig atferd i trafikken. Rapporten viser også at veinettet med mest trafikk, som er tilpasset kravene i nullvisjonen, har potensialet til å redde 75% av de som omkommer i trafikken. Der hvor det er satt opp midtrekkverk, er møteulykkene eliminert. Rapporten viser også at midtdeler og midtoppmerking trolig kunne reddet 17 flere i 2011. Det fysiske veimiljøet må hjelpe trafikantene til å gjøre riktige vurderinger slik at ulykker kan unngås. Ved en feilvurdering som fører til ulykke skal veimiljøet være utformet slik at skadene minimeres, for eksempel gjennom møtefri veier, rent sideterreng, klar adskillelse av harde og myke trafikanter. Spesielt må nye midtrekkverk på eksisterende veier prioriteres. Å installere enkle midtrekkverksløsninger, for eksempel veier på de mest trafikerte eller utsatte riks- og fylkesveier, kan være svært virkningsfullt, hurtig og kostnadseffektivt sikringstiltak. President, jeg har lyst til å nevne et eksempel som jeg antar flere kjenner. Den 47 kilometer lange strekningen mellom Stjørdal og Levanger ble erklært som nullvisjonsstrekning i 2003 under Bondevik II-regjeringen, og en rekke tiltak ble satt inn. På 10 år har antallet skadde og drepte på denne strekningen blitt redusert fra gjennomsnitt på mellom 35 og 40 i året til 8 i 2012.
Her har blant annet forbedret kryss, ryddet sideterreng, bedret belysningen, satt ned hastigheten, bygd forbikjøringsfelt. I tillegg er det gjort kurveutbedringer og dessuten gjort særlig holdningsskapende tiltak fra de lokale trafikkskolene. Og det er blitt bygd midtrekkverk, men det er ikke bygd ny vei. Høyre har over flere år prioritert mye raskere utbygging av midtrekkverk. I Nasjonal transportplan lovet regjeringen at det skulle bygges 750 kilometer midtrekkverk og andre trafikksikkerhetsutbedringer. Det har imidlertid blitt relativt lite midtrekkverk, president. Totalt på disse fire årene vil det ferdigstilles 67 kilometer. Så det er altså 233 kilometer bak selv det nedjusterte målet. Møtelykker er den ulykkestypen som tar flest liv. 70% av alle trafikkoffere mister liv i utforkjøringer og møtelykker. Utfall av disse ulykkene er sterkt påvirket av veistandarden og omgivelsene. Derfor mener vi at disse ulykkene er statens viktige ansvarsområde. Høyre mener det må defineres mål for hva som er god vei. Kun med klar definisjon vil det følge en forpliktelse, og således mulighet til å stille klare krav til veistandard. Det er ikke akseptabelt at manglende veistandard forårsaker eller er hovedårsak til ulykker. President, utbygging av norske veisystemet går i dag for sakte. Byråkrati og tungvinte løsninger sløser både tid og penger fra utbyggingsprosjekter. Derfor ivrer Høyre for en annen organisering av etatene, en annen og raskere planlegging og en annen organisasjonsform ved realisering. Gjerne i samarbeid med mellom offentlige og private, der det er hensiktsmessig. Vi ser fra tidligere OPS-prosjekter at vi halverer byggetiden på større veiprosjekter. Det er bedre vedlikehold, mer teknisk innovasjon, mindre risiko for kostnadsoverskridelser, og det gir oss altså bedre og tryggere veier på halvparten av tida. Handlingsplanene for vei må være forpliktende. Vedtak om gjennomføring må faktisk bli fulgt, og bygging kan ikke stanse når den er påbegynt. Vi vil endre veinormalene for når det skal bygges fysiske midtrekkverk og flerfeltsveier. Høyre har som langsiktig målsetting å bygge midtdelere på alle veier over 4000 ÅDT, altså en årsdøgntrafikk. Innenfor neste NTP-periode er det viktig at det bygges midtrekkverk på alle veier med årsdøgntrafikk over 6000 ÅDT. På spesielt ulykkesutsatte strekninger og strekninger som i enkelte perioder, for eksempel i helge- og ferieutfart, er spesielt belastede, vil vi likevel allerede nå ta til orde for å bygge et midtrekkverk på veier på mellom 4000 og 6000. På veier mer enn 8000 i årsdøgntrafikk og opp mot kravet for ordinær motorvei i dag, som er altså 12000 ÅDT, mener vi det må bygges såkalt smale firefeltsveier med en bredde varierende mellom 16,5 og 19 meter tilpasset trafikkbelastningen. Disse bør senere utvides til ordinær motorvei når trafikkbelastningen tilsier dette. Alle disse årsdøgntrafikkintervallene gjelder altså ved en fartsgrense på 70 kilometer eller mer. Samlet vil dette kunne redde 70-80 mennesker fra å bli drept eller hardt skadd årlig. Høyre har i sine alternative budsjett de siste fire årene prioritert 4,3 milliarder mer enn regjeringen til veiformål. Det meste av dette har vi øremerket til trafikksikrings- og midtrekkverk. Vi tar trafikksikring på alvor, ønsker en klarere forpliktelse og en plan for slike tiltak i Nasjonal transportplan. Jeg håper at statsråden er enig med meg i dette, og at hun kan komme tilbake her i dag og gi oss et positivt og avklarende svar.